Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med meg I dag. I dag så blir det som sagt barnebursdag. Så det første vi kommer fram til her nå ikke smart nok. Jeg har prøvd å gjøre lekser, men de siste oppgavene var så vanskelige. Kanskje jeg rett og slett ikke smart nok? Hva tror du? Bruk mer tid, øvelse gjør mester, eller konsentrer deg om andre temaer. Det jeg tenker jo at øvelse gjør alltid mester. Du kan ikke være best I alt med en eneste gang. Altså, det en grunn til at Petter Northug for eksempel, Northug, han trener. Øvelse gjør han bedre hele tiden. Så jeg tror vi brukte mer tid, og øvelse gjør mester. Igor Gunther ga Fabian et råd, og det påvirket karakterverdiene hans, så han fikk økt ansvarlighet, men redusert følelsesmessig kontroll. Greit. Jeg tenker at barnebursdagen kan være I morgen, fordi da har Grella fri, så jeg. Det har jo ikke Igor Gunther, men han trenger for så vidt ikke å være med på barnebursdagen, så strengt alt egentlig, siden han egentlig ikke han sitt barn. Men der så tenker jeg da at I kveld, fordi jeg så at Mathias ikke sånn veldig trøtt, at vi da kanskje går og leker litt, og så få opp... oi, nei, det der skulle jeg ikke gjort. Men jeg tenkte kanskje at vi kan få opp litt ferdigheter på han. Fordi... Det bør jo snart være på tide at Mathias også vokser opp. Men I denne episoden her så fokuserer vi på Ruben og Fabian. Kom til nivå 4 I oppdragsutferdigheter. Nå kan Igor Gunther gi pausetid. Han har mer informasjon om hvordan rådene hans påvirker barnas utvikling. Ok, men Grella, hva det du skal? Du skal bare gå og rengjøre. Greit. Men da tar vi og spiller litt her. Han burde egentlig, det ser som han har noen sånn stankbleie noe slag. Det har han. Så vi burde egentlig prøve å få bytte bleie hans. Men det ikke så farlig akkurat nå. Nå står han da der og fikser den. Og så kan du gå og male litt. Han ukomfortabel på grunn av at det elendig, men der forsvant han, så da det egentlig veldig greit. Her har vi sikkert Mathias Fert. Skal vi se, jeg fikk nettopp tak I to billetter til den hotteste operan I byen, Don Caliente. Har du lyst til å bli med? Hvorfor ikke? Altså, det jo sånn rabbit hole, så vi får ikke vært med der, men det artig at Grella... herregud... Ja, det I hvert fall artig at Grella gjør noe litt utenom også. Shit. Ja, det et av de antrekkene som Grella sjeldent bruker, der så ikke gidder å gjort noen ting med det. Fabian, må på do. Må du drive opp lagene nå? Kan du gå og bruke den, og så kan du gå og ta deg et bad. Det på grunn av at han redd for monster. Hvordan går det med deg, ja? Det går ikke sånn kjempekjapt med han, altså. Men hva det han egentlig trenger av ferdigheter her? Han snart fullført I fantasi, så jeg tror kanskje vi bare skal la han prøve å fullføre den. Og så var det deg. Du ferdig med maleriet ditt, eller? Ikke gjør det der. Kan du selge den? Fikk vi tjent inn litt grann I hvert fall. Det går litt baby steps det her. Men baby steps bedre enn ingenting. Operan var en vakker opplevelse. Joey Botticelli har en av de mest utrolige stemmene jeg har hørt I hele mitt liv. Jeg trodde du skulle på noen sånn don et eller annet. Men tydeligvis ikke. Naboene driver og bråker, så da går vi og banker hardt på døra der. Og så kan du gå og spise. Hvordan går det med deg? Kan du gå og leke ferdig det siste her? Han begynner å bli ganske trøtt nå, klokka jo 11 på kvelden, så det bør jo egentlig være snart på tide å sove. Klagsin til bestøy, der kom han til fantasiferdighet nivå 5. Nå var det litt mye som skjedde her akkurat nå.
Men da kan du droppe det. Og Grella kan... Hei, jeg bor her også. Beklager hvis livet ditt kjedelig. Kanskje du burde ta en tur og ha litt moro. Ah, naboer, ass. Men les på senga fra han. Du på vei til senga der. Nei, det du ikke. Monster. Men... Du, Igor. Nei. Kan du ta sprut på monsteren I senga? Så tror jeg Fabian blir veldig glad. Der monsteret borte nå. Be om å bli lagt. Sånn, du gjør det. Hvis du gjør det... Hva skjer når han legger hånda? Ok. Åh. Søtt da. Men du må gå og legge deg. Du skal snart på jobb. Han skal på jobb klokka 10. Han sint fordi han trøtt. Men kan du ikke bare legge deg der? Ja. Og så kan du egentlig bare gå og sove du også. Det går greit. Men da tror jeg egentlig at jeg bare tar og klipper til de våkner opp her igjen nå. Der våkna han opp. Han skrubbsulten, og han trenger sosialt. Han skal jo også snart på skolen, skal han ikke det? Oi, vi har glemt det her, vi. Det tror jeg ikke vi rekker å få gjort, altså. Han kan skrive på datamaskinen. Kanskje bare skal gjort det med en gang, da. Han blir hentet om en time. Trenger på å skrive på tastatur. Får du gjort det? Rekker du det? Og han har en ganske mye sfære. Han på 69%, så han ligger veldig langt etter. Det jo ikke noe grell også. Fabian skal på... Skolen om 15 minutter kan du gå og bruke, og så kan du gå og rengjøre den etterpå. Og så tror jeg kanskje at du kan ta deg en dusj. Jeg skal på skolen om 5 minutter. Hvor langt det nå? 76%. Så det egentlig igjen ganske mye, altså. Han vil trene, så kanskje vi skal ta det stikke med han og bli med å trene. Kan du ta og droppe de to der, da. Fabian har dratt på skoene. Da drar vi ned dit, Sky Fitness. Så tar vi med oss Marcus Flex, så tar vi ikke de andre her med, nei. Så tar vi med han. Skal vi kanskje ta med oss dette Grace igjen. Det ikke sikkert de blir med, men... Å, herregud, hva som skjer? Bare bugga seg litt grann. Jeg fikk plutselig ikke dratt, for jeg måtte bare velge alle sammen på nytt igjen, av en eller annen grunn. Slik, og så tar vi og trener utholdenhet. Jobben til Igor begynner om en time. Men jeg håper han klarer å ta vare på seg selv I dag. Hallo, jeg kontakter deg. Ja, det der gratis ørepluggen da. Ja, det helt greit. Det jo det som kommer med treningsstasj. Så da kan du... Jeg kan ta vise... Jeg viste deg det I reviewen, gjorde jeg ikke det? Ja, men uansett, jeg kan ta også vise en til etterpå. Det var forresten super overraskende og veldig uvantet at den videoen, altså den reviewen min, skulle bli promotert på The Sims sin offisielle side. Det hadde jeg ikke sett meg, fordi jeg hadde jo tatt på thumbnail der, så hadde jeg jo tatt bildet av meg selv, og klippet over simmen. Så det var ikke helt planlagt, og jeg fikk plutselig en hel røss med meldinger, og fikk plutselig en notifikasjon at jeg var tagget I et innlegg, og var sånn der, herregud, hva som skjer? Så jeg ble sånn, åh, shit. Men det var kjempemorsomt, og... Veldig, veldig uventet. Altså, jeg blir bare helt satt
rett ut på en veldig god måte når noen legger merke til meg. Altså lille meg, liksom. Utan at jeg klarer ikke å snakke I dag, altså. Utholdenhetsløp, press grensene. Det skal jo bli veldig morsomt, fordi siden det sommer nå, og det betyr da at jeg jobber mye, så tenkte jeg at I dag så skulle jeg forhåndinnspille masse videoer, deriblant var speedbuilds, så det skal jo da bli morsomt hvis jeg ikke klarer å snakke. Det skal nok gå bra. Alt ordner seg. Ja, det nok trening nå. Men da blir kanskje demonstrasjonen ferdig her, eller? Bli med. Alle bare står rundt og ser på, liksom. Er du sulten, eller? Ja, jeg blir veldig sulten. Men jeg tenker kanskje at vi kan stikke opp fly rundt her et sted. Der, ja. Så det sånn her matbestilling. Bacon cupcake. Det gjorde det vondt ut. Det bare sånn her cupcake dritt? Ja, men jeg synes det litt dumt å drive og spise cupcakes også. Da kan du ta og reise hjem. Slik, der kan Mathias hjem igjen fra barnehagen. Hva skjer med deg? Du kan ta oss og skift bleie. Å nei, nå har jeg fått den der bøggen. Som gjør at han står I barnehagen, da får jeg sikkert ikke gjort noen ting med han. Jo da! Jeg har bare sett at folk har hatt en sånn bug, og det også noen som har tatt kontakt med meg angående det. At det står at jeg på jobb, eller ja, I mitt tilfelle nå, I barnehagen. Men sånn jeg skjønte, så får ikke de gjort noen ting. Fordi det ikke går. Det kan gå og stable litt. Du kan gå og lage en bursdagskake. Hvor du lager det nå? Lag mat. Du dødes brød. Det hørtes drastisk ut. Lag en sjokoladekake. Nå ikke Ruben her, så forhåpentligvis blir kaka I fred. Ja, det et eller annet bug som skjer her nå, altså. Fordi ting... vil ikke helt fungere sånn som det skal. Og det vil jeg heller ikke der, da. Tilbake til. Der. Og så tar du og setter på bursdagslys. Sånn. Hva skjer? Du får ikke lov til å komme inn hit. Nekt å gi mat. Du, siste mulighet. Kan du ta og så trene på tastaturet. Du vel sikkert lei av lekene, så du kan gå og få deg pottehjelp av Grilla. Du vel sikkert I dusjen nå, men... Igor Gunther har blitt forfremmet til kvalitetssikring. Han kommer nå til å tjene 7 millioner mer per time, totalt 41 millioner per time. Han har også fått følgende bonus, 375 millioner, og autokaffe I rustfritt stål. Det neste skiftet torsdag klokka 10. Men det bra. Han må opp til nivå 2 I programmering og spille dataspill. First thing first, kan du gå og dusje. Der driver hun og trener opp Mathias. Vi skal snart ta den der bussen også. Vi skal bare, der kommer han opp. Det noe mer du trenger å gjøre da? Altså, det her gidder jeg ikke å gjøre engang. Altså, det ikke noen poeng lenger. Nei, Jade Rosa får ikke lov til å komme bort hit og henge. Det hadde vært sykt slemt gjort om Eo Gunther og Jade Rosa ble sammen. Men hva skjer da, Grella? Hvorfor liker du ikke Drago? Ok. Weird. Weird, weird, weird. Men, er du sånn ferdig? Herregud, da må du ikke lang tid, altså.
Vi snart stått her I en og en halv time, liksom. Du kan ta oss og droppe det der. Du kan heller ta oss og gå og bare zappe litt noe sånt nå. Så kan du gå og trene på programmering. For det her tar jo 100 år, det endelig. Og så etter det her så kan du ta og planlegge et sosialt arrangement. Da må vi huske å invitere Ruben, og jeg håper at han kommer, fordi de tvillinger, så det liksom veldig greit om han også vokser opp. Bushasem, Fabian, gjester, så har vi de her. Ruben, Markus, jeg vet ikke helt hvem det vi skal ta, ja. Kan ta Bett og... Åh, det går så treit med å få det her vennskapet opp med dem, altså. Yesenia, kanskje? Men det sånn... Ja, vi gjør det sånn, ja. Catering, jeg tror ikke vi skal bruke penger på det. På de siste her. Første bud er å drikke noe. Jeg kommer ikke til å forklare noe av det her, men... Men du kan jo kanskje gå og spille den her. Kanskje det funker? Kan du droppe den da? Få si meg opp I alder. Ruben! Det hadde vært så sykt typisk Ruben å tulle til det her nå. Sett på bussjøsvis fort. Oi! Å herregud, han så skikkelig rar ut først. Fordi det kom en bøgg der. Sånn at han som barn, da ble bare strekt opp. Så han så skikkelig hei og sykt tynn ut. Men hvordan ser det ut da? Å gud. Han, og hva den der heter, han der, åh, Gud, nå står det helt stille her. Ichabod Crane. Du skjønner hva jeg mener, når du ser det. Da skal vi se her, jeg tenker at vi kanskje skal prøve å få Fabian, om han, jeg tror ikke det går, altså, på grunn av at han bare driver over. Drikk nå, får vi drikke noe fra kjøleskapet. Ta et kjøpt mot I apelsinjus, det funket tydeligvis. Få en voksen til å skåle. Kan du gå nå og blåse til lyset her? Mathias kjempetrått, så jeg tror kanskje at du bare går og legger han da. Fabian ble eldre, tenåring, romantisk. Tikk, svette, gymshorts og humorsvingninger av en annen verden. Best å gjøre seg klar, må ta det av. Jeg gleder meg. Hva tenker vi på han da? Altså, jeg føler liksom ikke at egentlig noen ting passer til han her. Jeg føler liksom at jeg har fått han til å bli så good guy. Kommer han. Definitivt. Jeg tenker at han kan være en enstøving. Han kan være kompis. Markus har sendt Fabian en gave. Følg med, for snart kommer han I posten. Ruben, ja, så har han sendt det. Greit, men du kan jo gå og banke hardt på den døra. Oh, Jesus Christ! Oh, herregud, byttsim. Han så jo bare kjempe-creepy ut på det der bildet. Oi, ja, det var på grunn av at jeg gikk inn I byttsim. Dette var bare creepy. Jeg må bare prøve å få den litt mer kul på en måte. We'll be right back.
Så jeg spent på hvordan Ruben ser ut. Vi kan stikke over dit etterpå, rett før jeg avslutter episoden her. Så kan vi se litt på han nå, og gi han også en liten makeover. Egentlig så kan vi bare gjøre det med en gang, fordi jeg ser nå at tida har bare løpt fra meg I dag. Så da det egentlig på tide å avslutte nå, for at denne episoden her ikke skal bli så veldig, veldig lang. Alright, her har vi da Ruben. Han ser jo som sagt ut som Ichabod Crane fra den der Disney-filmen. Jeg fikk ikke lov til å velge sånn, ja, sånn trekk og sånt til han, så han har da blitt tullebok, og han har blitt verdensvenn. Jeg ikke helt sikker på hva verdensvenn betyr, men jeg tror det noe med sosialt på grunn av det symbolet der. Men det jeg egentlig tenkte på Ruben var at han skulle være litt med den der rocka emo-type fyren. Så, oi, skal vi se. Da går vi inn her, og så går vi på, ikke lengde, men, nei, det går ikke an å velge stillere. Nei, det gjør det ikke. Men det vi gjør da, at da bare går vi på toppen, og så blar vi oss nedover. Åh, herlighet. Han har jo den der nesa til grella han også. Men han ligner mer på Markus, faktisk. Hvis du ser rundt øya og sånn. Så egentlig det eneste han har etter grella jo da nesa. Men selve nesedelen der vel Markus, det ikke det? Det mer Markus der, altså. Kanskje litt grella. For I dag, og så ses vi igjen I morgen, da blir det en speedbill hva det blir enda det vet jeg ikke helt, for jeg må se på hva jeg har av materialer men uansett, da ses vi igjen da, og så håper jeg at du har en fin dag videre I dag ha det bra!